Da har vi kommet faktisk til det showet at jeg er ferdig. Men før den tiden, dere har vært et fantastisk publikum i kveld. Jeg har stått på scenen igjen, vi har vært alle som har vært på scenen. Og alle vi som har vært rundt på bordet deres, setter ut måtelig pris på en tilbakemelding dere gir oss. Fordi mange av dere ser på oss tryllekunstnere, ja, kanskje med begeistring, eller med beundring. Mens noen av dere ser på oss som en gjeng med tullinger. Eller juksepava, for den saks skyld. Men hva er det som gjør at vi har brukt så ufattelig lang tid på å lære oss noe så sært som trylling? Jeg mener, dager, uker, måneder, år på kort, mynter, strikk, kanliner, illusjoner, tau og rep og Rubiks kube. Jeg husker veldig godt når jeg fikk min første Rubiks kube. Jeg var 9 år gammel. Det fantes ikke internett. Det fantes bøker, men jeg kunne ikke lese, så hva gjør du da? Jo, da gjør du akkurat det alle her har gjort. Du tar av alle klisterlappene. Anders, du trengte å låte som ikke har gjort det her. Dette har du gjort. Så det ender opp med alle klisterlappene, og så ender du selvfølgelig også opp med en helt svart Rubiks kube. På mange måter er også den kuben løst, fordi den har samme farge på alle sidene. Men det var ikke bra nok. Så jeg tok alle klistermerkene og limte dem tilbake på sin respektive korrekte plass. Og kuben ble som helt ny og helt løst. Jeg var 9 år, jeg var dritstolt. Ok, det var litt juks, men jeg var dritstolt. Det var som en slags sånn, kall det bekreftelse, på at man hadde klart noe. Kanskje i en periode av livet hvor bekreftelser var mer viktig enn man trodde. Fordi det er ikke sånn at noen av tryllekunstnere driver med trylling fordi vi synes det er gøy, det er morsomt, det er utfordrende. Mens andre kanskje driver med trylling fordi det er en slags trøst eller terapi i hverdagen for et eller annet. Men så tenker jeg, uansett grunnen her, hva om alle dere her i dag bare aksepterer i noen sekund at ekte magi, det eksisterer. Hva om vi tok alle de her klisterlappene tilbake i posen? Og den svarte kuben uten klisterlappene tilbake i posen. Hvordan vil ekte magi se ut i din fantasi? La oss reise tilbake til da jeg var 9 år gammel. Og jeg løste min aller første Rubiks kube.